vi på Warner-kontoret, fordi jeg har hatt en liten konkurranse sammen med Pepsi Max. Og da det 10 stykker som har vunnet en lunsj med moi. Og nå skal vi henge ut, og vi skal spise favorittmaten min, Cybol, og favorittdrikken min, nemlig Pepsi Max. Jeg gleder meg selvfølgelig dritmye, for jeg sykt sulten. Nå vi på Rockefeller, og jeg kjenner at jeg sånn, litt sånn ekstra spent. Og så det også turnéavslutning. Det jo ikke 40 kilo, du har ikke fått deg på fly. Jo, det ikke 45 kilo. Du har med deg i to årene. Kanskje 45. Du har ikke betalt overvekt den eneste gang, nesten. Så. Nei, men det er 35 kilo. Nei, det ikke det. Det 27,5 med i flighten. Ser? Jeg lover, jeg har vei. Fuck, yes. Det alltid litt sånn spesielt når man skal synge i hjembyen sin, eller det jo her jeg bor, og masse venner og familie kommer. Så jeg gleder meg sinnssykt mye til å komme ut på scenen og vise litt nye greier. Så stay tuned, så får du med deg også. Det er jævlig død.